Hallo folkens, og velkommen tilbake til en helt ny video og en helt ny serie her på kanalen som heter Mål eller ikke mål. I denne serien skal jeg vise 10 forskjellige skudd i hver episode, men etter jeg skyter ballen skal jeg stoppe klippet, og så skal dere gjette om det blir mål eller ikke mål. Og det er også premier. Men aller først skal jeg trekke vinner av giveaway på en Asun trikseball, og vinneren kommer til å dukke opp på skjermen der. Gratulerer, husk å sende meg en melding på Instagram, eller send meg en mail, og så får du tilsendt en sånn Asun trikseball. Gratulerer! Men husk at du kan bruke rabattkoden KNUTSENKICKER15 på asun.no, for da får du 15% rabatt. Og så til dagens konkurranse er premien en sånn Puma miniball til 2 vinnere. For å delta så kan du kommentere hvor mange du gjetter riktig på denne videoen, altså mål eller ikke mål. Kommenter i kommentarfeltet, og så trekker jeg 2 vinnere i neste video. Lykke til! Da starter vi! Så i denne episoden skal jeg vise skudd fra 2022, og så neste episode fra 2021, og så går det bakover i tid for hver episode. Da starter vi, og her er første klippet. Og så stopper vi der, og så er spørsmålet, er det her mål eller ikke mål? Det er sikkert mange som har sett klippet her, og så er det sikkert noen som ikke har sett det. Men, blir det mål eller ikke mål? Skal vi se? Se nå. Det blir mål. Rett i krysset. Oi, oi, oi. Ja da! Perfekt. Helt perfekt. Så til neste. Og så stopper vi der. Blir det mål eller ikke mål? Hva tror du? Skal vi sjekke? Det blir ikke mål. Det var rett over. Veldig synd. Veldig kjipt. Veldig kjipt. Hør, den snitter tara, så er nærme. Stopper vi der. Ok, mål eller ikke mål? Ja. Vet du det? Skal vi sjekke? Det blir mål. Herlig. Yes! Herlig. Så til neste. Med miniball. Og så stopper vi der. Ja. Blir det mål eller ikke mål? Hva tror du? Blir det mål eller ikke mål? Skal vi sjekke? Da gjør vi det. Det blir akkurat ikke mål. Veldig synd. Veldig synd. Fin skru og kryssstang ut. Men nærme da. Det er ikke mulig. Det er ikke mulig. Og så til neste. Skal vi se. Da stopper klippet der. Ja. Mål eller ikke mål? Hva tror du? Litt vanskelig å se, men ja, skal vi sjekke? Da gjør vi det. Og det blir mål. Herlig! For lavt, men fint skudd. Ellers var det for lavt. Så til neste. Og så stopper vi der. Ja, blir det mål eller ikke mål? Nå er jeg spent. Skal vi sjekke? Vi gjør det. Og det blir ikke mål. Men veldig nærme. Veldig, veldig nærme. Det der er så nærme. Så nærme. Bra kraft og bare pang i tara. Oi, oi, oi.
Fra nå skal jeg stoppe klippet i det jeg skyter. Ok? Så det blir litt vanskeligere. Her er neste. Blir det mål eller ikke mål? Ja. Skal vi sjekke? Vi gjør det. Det blir ikke mål, for det blir en forferdelig bom. Her er neste. Mål eller ikke mål? Hva tror du? Blir det bom eller blir det mål? Skal vi sjekke? Vi gjør det. Og den går dessverre i stang og ut. Så det er ikke mål. Nesten. Endelig bra skru. Bra kraft, eller ikke så veldig bra kraft, men... Og så til neste. Det er litt vind i dag, men det gjør ingenting. Så jeg prøver å plassere hardt opp i venstre. Først touchet, og så skyter hardt på venstre. Så nå er spørsmålet. Blir det her mål eller ikke mål? Den er kanskje litt enkel. Den har du sikkert sett før, men... Ja, hva tror du? Bommer jeg forferdelig, eller skårer jeg? Skal vi sjekke? Vi gjør det. Det blir... Mål! Herlig! Kanskje litt enkel, men... Ja. Og så til den siste. Stopper der. Ja, det blir fra en annen vinkel, men spørsmålet er... Blir det mål? Eller ikke mål. Jeg kan bytte bildet, så det blir enklere å se. Der. Ja, hva tror du? Nå er jeg spent. Er du også? Skal vi sjekke? Vi gjør det. Det blir. Du kan se at ballen går akkurat over streken, så det er mål. Yes! Sånn, det var da første episode av min helt nye serie som heter Mål eller ikke mål. Husk å kommentere hvor mange riktige du gjettet på denne videoen for å være med i trekningen av en sånn Puma miniball. Og så trekker jeg to vinnere i neste video. Så da er det bare å like, kommentere og abonnere. Sjekk ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video. Vi ses!